president. La meg slutte meg til siste taler og en saks skyld også komiteens leders påpekning at det meste er i orden i norsk forvaltning, men det skulle da også bare mangle. Det forventer vi. Det blir mye oppmerksomhet om det som svikter. Det er jeg også tilfreds med, fordi det er nettopp oppmerksomhet om det som svikter, særlig presseoppmerksomhet mot ansvarlige politikere, som gir endringer. Det er kanskje fælt å si det, men bare Riksrevisjonens påpekning virker ikke så sterkt som det faktum at pressen også bringer videre Riksrevisjonens påpekninger. Så oppmerksomhet i seg selv kan være ubehagelig, men du verden så virkningsfullt. Generelt så har jeg to kommentarer som er sammenfallende med komitéleders påpekning også. Noe som går sakte fremover, men alt for sakte, det er respekt for anbudspraksis. Det er overraskende at store deler av den ytre forvaltning, særlig for eksempel under Forsvarsdepartementet, eller i Forsvaret, fortsetter på tross av kritikk å drive en innkjøpspraksis uten anbud. Det andre hovedspørsmålet er det som begge foregående talere har påpekt, nemlig det faktum at Nav, som kanskje er det viktigste sosialpolitiske virkemiddel, altså i form av en forvaltning i alle fall, som en regjering har, fortsatt har store problemer. Det kan etter min oppfatning denne regjering ikke leve med i det lange løp, og nå har løpet snart slutt. Det er andre år at man får meget kritiske merknader og ikke får godkjent det hele. Så par merknader på enkeltområder utover dette. Jeg slutter meg i all hovedsak til saksordfører Martin Kolbergs innlegg og omtale av Statens pensjonsfond utland, og de forventninger han også der spilte opp til Finansdepartementets melding til våren. Jeg vil understreke at komiteen jo ikke retter noen kritikk mot Norges Banks forvaltning, NBIM, eller mot forvaltningen av fondet som sådan, fordi det er et revisjonsansvar for representantskapet. Og det kommer man da tilbake til. Men det som er revisjonsansvaret, er jo å fokusere på Finansdepartementets styring med Pensjonsfond utland. Og der rettes det vel i for seg heller ingen kritikk, men en slags mild forventning om at retningslinjer kan fastsettes slik at de både er mulig i den politiske verden å leve med den politiske verden i Norge, og den svært annerledes verden som et så stort fond eksisterer i internasjonalt. Noen av verden må vel innrømme at bonusutbetalinger på 0,5 milliard virker svært fremmed, for å si det sånn, og da tror jeg gjøre representanten Kolbergs presseuttalelse til mine også i for seg. Vi må kanskje respektere at dette er en verden vi ikke helt er vant til i det politiske miljøet. Men samtidig må jo retningslinjene være slik at det bidrar til å opprettholde Pensjonsfondets og Norges Banks gode renommé for å tilhøre denne verden og dette landet. Så her er det en vanskelig balansegang, det innrømmer jeg, og jeg ser med forventning frem til at finansministeren finner det riktige balansepunktet i meldingen til våren. Så det annet spesielle temaet jeg vil ta opp er IKT-praksis, eller manglende sikkerhet i forhold til regjeringens IKT-samband. Det er åpenbart fra den historie som her avdekkes av Riksrevisjonen at forholdet mellom Fornyingsdepartementet og departementenes servicesenter har vært preget av utilstrekkelig styring og utilstrekkelig informasjon tidligere. Jeg vil da legge til at jeg også er fornøyd med den nåværende statsråds oppfølging av dette, for det synes jeg har skjedd etter Riksrevisjonens kritikk i et tempo og med en kraft som jeg er fornøyd med. Men så vil jeg legge til at det vil jo vise seg da om dette holder, fordi det er altså ved flere anledninger tidligere vært slik at Stortinget har bevilget, til og med i revidert budsjett, altså ekstraordinært, midler til å styrke datasikkerheten i regjeringens samband,
men det har allikevel siktet selv etter disse bevilgninger. Så det er viktig at man nå kommer til bunns i hva problemene består i, og at det får en oppfølging også budsjettmessig som er tilstrekkelig. I komiteens innstilling på side 25 så sier komiteen følgende at vi viser til statsrådens brev av 30. november 2010, hvor hun påpeker at avdekkede svakheter umiddelbart ble tatt opp med alle departementer der det hadde blitt påvist kompromitterte maskiner. Komiteen sier seg enig med statsråden i at arbeidet med å informere departementene om utfordringene i det ugraderte nettet burde vært gjort både mer presist og i større grad. Det er jo det er jo en kritikk som statsråden i og for seg retter mot departementets tidligere praksis. Altså at man burde vel ha informert alle departementer om at det var svikt, selv om det ikke fantes hackede maskiner, her kalt kompromitterte maskiner, i akkurat det departementet. Det er jo et bidrag til selvkritikk som jeg synes fortjener ros for åpenhet, fordi det er ikke hver gang man opplever det. Men det er samtidig også et varsel om at skulle noe tilsvarende hende i fremtiden, så bør departementene varsles om problemene, ikke bare når de oppstår konkret, men også risikoen som følger av at det er avdekket svakheter i datasikkerheten.